Vi haier er muligens de mest hardføre og tilpasningsdyktige større dyr evolusjonen har skapt. Haier kommer aldri til å vinne popularitetskonkurranser. Pandabjørner, katter, valper, delfiner og sjimpanseunger befinner seg i den ene enden av skalaen, vi i den andre. Kan jeg ikke minst få en hai da, av et eller annet slag? Er det for mye å be om?